Fin touch på hodet fra post og fra Barantes i mål. Det enda bedre for Ålesund. Og der ser vi det. Ålesund har vært globalt gode på sist hjemmekamp. Variasjon med den lange og spillen. Og her ser vi den lange opp til post. Legger ned til høyre foten til Barantes. Og en utspilt Øvre Tveit har ikke sjans på det skuddet.